I dette kapitlet her så skal vi snakke om frakt og hvordan vi løser denne utfordringen. Og det første du bør tenke på, det er hvordan skal du løse utfordringen? For det er mange ting du egentlig burde tenke på. Skal frakten bli forskjellig utifra hvor i landet det skal sendes? Skal det sendes internasjonalt? Hvordan løser du det problemet? Skal folk få lov å hente produktene hvis de er i nærheten? Skal det være en fast pris på frakt? Alle disse tingene. I dette kurset her så skal vi gjøre det på den enkleste og beste måten. Og det er at vi skal ha en fast pris på frakt, men utifra størrelsen på produktet som skal sendes, så kan prisen på frakt variere noe. Men uansett hvor i landet det skal sendes, så skal prisen være det samme. Og da gjør vi det på en litt enkel måte. Det skal også nevnes at du kan betale for en utvidelse til dette systemet, som tar i bruk da Bring eller Posten for å regne ut frakten på grunnlag av hvor i landet produktet skal sendes. Men det er litt avansert, og det kommer ikke vi til å dekke i dette kurset. Så det vi skal gjøre nå i dette kurset, det er å si, ok, alle produkt har en fast fraktpris, og hvis det er et lite produkt, er det en pris, hvis det er et medium produkt, er det en pris, og hvis det er et stort produkt, så er det en annen pris. Og da trykker vi aktiver frakt her. Aktiver fraktkalkulator på handlekurvside, det har jeg ikke lyst til å bruke, og skjule fraktkostnadene frem til en adresse skrevet inn, har jeg heller ikke lyst til å bruke. Send til fakturaadresse som standard, det har jeg også lyst til å ha. Ok? Og da skal vi begynne med å jobbe med denne her. Fast pris. Og kaller den for fast pris. Og den er aktiv. Vi skal kun sende våre varer til Norge, ingen andre land. Så hvis noen har lyst til å sende det til Danmark, så vil jeg få opp en beskjed som sier beklager, det er ikke mulig. Ok. Skattestatus, skattepliktig. Kostnad per ordre. Ok, dette er en minimumsum. Så minimumsummen, den blir da 30 kroner. Ok, uansett hva folk kjøper, så skal en fraktkostnad på 30 kroner bli lagt inn. Og da kunne vi trygt lage endringer. Ferdig arbeid. Men i neste video så skal jeg vise deg hvordan vi gjør sånn at vi kan lage en klasse som sier at alle produkter som er liten, de skal få en sum. Produkter som er medium skal få en sum, og produkter som er stor skal få en annen sum. Ok? Da ses vi i neste video.